Völligen. Zwei Wochen. Hüp. Ein. Zwei. Oh. Korean, han... Ja, bare dette på halvtiden. Opptrer på timen har betalt. Kanskje gjør alt for kjapt, eller? Hvor var det ikke var? Nå kom jeg helt ut av det, som den nyfødte sa. Jo. Ein, zwei og tre. Jeg snakker mange språk. Blant annet flytende salmiak. Det er ikke lett. Tre tøver. Jeg får betalt for sånn som dette. Tre tøver. For det første er voldsomt lite tøv her. Dette her tøv er voldsomt kort, og det er derfor det er så lite. Ellers hadde det vært mye lenger. Det er en kjempevits, er ikke det? Den holdige venstre hånda der, satt at vi har et litt lengre tøv. Og dette tøv er det lengste av tøv som finnes i denne størrelsen. Og det er ikke mange tøver nå med inflasjon, altså. Det er rart kan leve og fortelle akkurat. Det er også holdige denne hånda sånn, siden det er mye for lite, mye for langt tøv. Der. King size heter buden på dansk. Uten filter av denne typen. Og dette tøvet er så langt at det går fra den ene enden, så går det ned til den andre enden, så snur det, så går det helt tilbake igjen. Det er ganske stilig. Ellers hadde det bare hengt her og dinglet i løpet av lukten. Det hadde ikke kommet frem, det hadde jo sitt steindomt ut. Det er å holde venstre hånd og sånn. Selv går over en annen, det var 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hvor vanskelig er det? Takk en ende til snart sånn, andre mellom denne snart til, for det er snart sånn som det. Hender at jeg snakker bittelitt fort. Men jeg er faktisk glad for ikke å ta hans mail. Til å gå over enden igjen. 1, 2, 3, 4, 5 og snakk senere. Dette går for noe. Spesielt vanskelig delen. Jeg går ett skritt tilbake med venstre fot. Det skal være 37-37 centimeter. Jeg vet ikke hvorfor, men det står i bruksanvisningen som var med tøvene. Så løfter jeg opp hånden opp, blåser på hånden opp, og så sier jeg «Sjem temporats!» Det er voldsomt viktig. Det er navnet på en ishockeyspiller fra Mongolia. Og da kan vi straks ta de tre ytterste enda strekker. Alle tre har blitt like lange nå, ser dere det? Ene tøver der, andre tøver er ved på det akkurat lige, tre, det går til videre. Nå skal folk bli klappene og voldsomt når dere får til dette. Ja, det er stilet. Ja, ja, ikke merke, merke. Må ikke klappe så voldsomt, det blir ikke så høy på Pero. Nå er det et problem for oss tryllekunstnere, sier litt megt, at vi har så sinte koner. Har du sett koner mi? Syv tissige. Du ble slumk i skallen og bit ham i leggen og sånn. Så sier de, se hva man gjør med det du kjører med, sier du. Tre tøver av forskjellige lengter, og samme bilen uten lydpotter. Det er jo galt, det er ikke kjekt. Forrige uke jeg skulle ut og kjøre, så hadde du skrutt av alle fire hjuler på bilen min. Det er ikke lett enn å ha travlt. Rett før jul kokte suppa på skilpadden min. Det er stygt det. Kanskje lager mat heller, suppa gikk jo av seg selv. Det er ikke kjekt. For da bevarer husdyr og sånn, så må jeg prøve å få tøvene forskjellig igjen, sånn som de først var. Takk opp en ende, takk ned en annen ende. Vanskelig delen, et skritt tilbake. Lufter opp hånden, og så sier jeg, «Sjem temporats!» Da er det bare å riste av sånn, så jeg tilbake igjen med et lite, et passelig, dette mye for deg.